Hallo og velkommen til denne tredje videoen i videoserien om Fader vår. Det som vi også kaller Herrens bønn eller disiplenes bønn. Dette er altså en videoserie som jeg begynte for en liten stund siden, og jeg vet enda ikke helt hvor mange deler det skal bli. Jeg har sett på YouTube at del 2 blitt mer sett enn del 1. Del 1 er altså en innledning til bønn, og det er veldig greit å få med seg denne her. Del nummer 2 som vi hadde sist video, det var altså dette med Guds farskap, dette at Gud er vår far i himmelen. Nå skal jeg gå på del nummer 3, og jeg vet at disse videoene har blitt litt lange, men hvis dere bare visste hvordan jeg hver gang jeg er ferdig med en video tenker at jeg skulle ha sagt det, jeg skulle ha sagt det, så hadde dere kanskje sett på det litt annerledes, men jeg håper det at disse videoene er til hjelp for dere. Jeg har studert nå Fader vår lenge, og jeg kommer til å fortsette å studere det i flere uker, og det er veldig mye som går an å se på. Jeg håper det at ikke alle videoene blir en time lange, men det får vi se. Vi begynner da med Matteus kapittel 6, skal vi lese vers nummer 9 til og med 13. Det er da vårt utgangspunkt. Matteus kapittel 6 fra vers 9. Derfor skal dere be slik. Vår far, du som er i himmelen, la ditt navn holdes hellig. La ditt rike komme, la din vilje skje på jorden som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Ups. Og led oss ikke inn i fristelse, men frels oss fra det onde, for riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Bønn i dag er ofte noe egoistisk, en slags siste utvei når vi får problemer. Jeg har flere ganger når jeg har talt spurt, hvem går du til når du har problemer? Når noe skjer i livet ditt som er vanskelig, hvem søker du hjelp fra? Og ofte så går vi til Herren aller sist. Gud og bønn blir ofte en siste utvei for oss. Men Fader vår er mye mer enn en siste utvei. Dette er en modell eller et mønster for all bønn. Og hvem er bønnen for? Tenk på dette. Hvem er bønnen for? Er det for oss? Eller er det for Gud? Bønn, det er for Gud. Det er Gud som har sagt at vi skal be til han. Når det regner på presten, så drypper det på klokkene, sier vi. Og av og til så blir det liksom sånn at når vi ber til Gud, sånn som han har bedt oss å be til han, så er det liksom at det som vi får, det positive vi får fra bønn, det blir liksom en bivirkning, eller som jeg sier, hvis det regner på presten, så drypper det på klokkeren. Så det er liksom, vi ber for å hellige Gud og oppløfte han. Og når vi gjør dette, så får vi goder av dette her selv. Og vi må ikke glemme hvorfor vi ber. Vi kikker litt på dette her først, og jeg skal nevne dette her en gang til, sånn at vi ikke glemmer det. Dette er et vers som jeg sikkert kommer til å nevne flere ganger i denne serien. Det er Johannes kapittel 14. Og vers 13, der står det, «Hva som helst dere ber om i mitt navn, det skal jeg gjøre, så far skal bli helliggjort i sønnen.» Det er her sagt til oss hva som er formålet med bønn. Det er å herliggjøre faren gjennom sønnen. Og dette betyr at en sann bønn, det er en bønn som har sinnet vårt
altså hodet vårt, tankene våre, innstilt til Guds tanker og Guds sinn. Altså, hvis vi bare ba til Gud, det at han elsker oss, og vi kommer inn foran Gud i hans tronrom, og ser han på hans trone med englene rundt og sånn, så burde det egentlig være grunn nok til å ville gå til han i bønn, selv om det ikke hadde noe positivt for oss. Robert Law, han sa dette: bønn er et mektig instrument, ikke for å få menneskers vilje gjort i himmelen, men for å få Guds vilje gjort på jorden. Et godt sitat. Så det er ikke for å få vår vilje, men for å få Guds vilje gjort. Først så ber vi om Guds behov, så ber vi om våre egne. Og vi skal be for alle. Det er sånn at Gud kjenner våre behov, så egentlig når det gjelder det vi trenger, så trenger vi egentlig ikke å be om Gud for dette. Fordi at Gud vet hva vi trenger. Tilbake til Matteus kapittel 6 og vers 8, så står det der: «Vær derfor ikke som dem, for deres far vet om alt dere trenger før dere ber til ham.» Eller før dere ber ham. Altså, Gud vet hva vi trenger. Han har sagt at vi trenger ikke å bekymre oss over morgendagen. Han vet det vi trenger, og hvis vi tilhører han, så vil han sørge for at vi har det vi trenger i livene våre. Så da kan du si liksom, ja, men hvorfor i all verden skal vi be? Jo, for det første, fordi Gud har sagt at du skal be. Men vi er jo også befalt, eller sagt at vi skal be på andre grunner. I Jakob, kapittel 4, og de første tre versene, så står det: «Hvor kommer striden og spliden blant dere fra? Kommer de ikke fra lystene deres som fører krig i lemmene deres? Dere begjærer og har ikke. Dere dreper og misunner og kan ikke få. Dere kjemper og kriger, likevel har dere ikke, fordi dere ikke ber. Dere ber og får ikke, fordi dere ber galt for å sløse det bort i deres lyster.» Det er sant det at vi skal be. Og det er ikke noe feil å be om noe som vi er veldig oppsatt på, som er veldig viktig for oss. Men første grunn til å be, det er jo fordi at det er å ha samfunn med Gud på. Gud snakker til oss gjennom sitt ord. Snakker vi til Gud gjennom vår bønn. Det er viktig å få med seg at det er liksom en måte å puste på. Jeg skriver jo, og for en forfatter så sier det at vi leser, så er det å puste inn, og når vi skriver, så er det å puste ut. Og litt sånn er det med Gud også, altså når vi leser Guds ord, så er det nesten som vi puster inn, og når vi snakker til Gud, så er det nesten som vi puster ut. Men bønn, det er altså, det er en innseelse av Guds herlighet, sånn at faren kan bli herliggjort eller helliggjort. Det er en underkastelse av Guds vilje. Det er hans navn det gjelder. Det er hans rike det gjelder, det er hans vilje det gjelder, som vi hører her i Fader vår. Og først, og når vi har bedt om Guds navn som vår far, og bedt om hans rike og hans vilje, da kommer vi på det stedet vi, hvor vi kan si: gi oss, led oss og fri oss, som vi finner her i Fader vår. Og dette her, det kommer altså når vi setter Gud først. Når vi setter Gud først, så vil Gud sørge for at vi har det som vi trenger i våre liv.
Mange kommer og krever en ting av Gud. Det er helt feil. Det er, nå i disse nyreligiøse tider, så er det mange som gjennom sin tro kommer med krav til Gud. Og det er til og med noen som sier det at hvis du er en kristen, ut med ånden, så skal du ikke bli syk en eneste dag i livet. Dette her er en farlig løgn, at du krever dette fra Gud gjennom troen. Vi har ingen krav i det hele tatt. Vi har det vi har fått av Gud gjennom hans nåde. Og dette er en feil oppfatning av bønn. Vi kommer ikke til Gud og sier at hei Gud, gi oss det vi vil ha. Kom igjen nå. Det er ikke sånn det funker. Vi kan ikke kreve noe for Gud. Som jeg kommer inn på litt senere, av og til så blir det litt for mye ABBA og for lite helligdom. Vi er veldig flinke til å si det at Gud er vår far, han er vår ABBA, han er vår pappa, men vi er ikke like flinke å se det at Gud er en hellig Gud. Og når vi ser på Fader vår, så ser vi begge disse to tingene. Jeg holder på å jobbe med en inndeling av denne videoserien, og allerede så har jeg laget inndelingen, og del nummer to, som var forrige video, det var handlet om Guds farskap. Nå denne gangen så er det Guds helligdom det handler om. Neste video, video nummer fire, vil handle om Guds prioritet. Dette med å sette Gud først. Så vil jeg i del 5 se på Guds vilje, og disse, jeg kan si det at Guds farskap er jo liksom når vi henvender oss til Gud i bønn, og som vår far. Så har vi da disse bønneemnene overfor han, om at han skal være hellig, bli helliget, at vi skal prioritere han, og at Guds vilje skal skje. Dette er tre sånne bønneemner da, som går på å opphøye Gud og sette Gud først. Så kommer vi til tre ting. Så da er Guds forsørgelse, Guds tilgivelse og Guds beskyttelse. Og jeg vet ikke helt ennå hvordan jeg kommer til å dele inn dette her i videoer, men jeg vet at neste video blir altså om Guds prioritet, altså blir det om Guds vilje. Men når vi kommer på disse andre emnene, så er jeg usikker på om det holder med en del på hver, og så har vi da en siste del da, som heter Guds etterro, men det kan være at jeg går inn på det før jeg går inn på Guds beskyttelse. Det har med Guds tilgivelse å gjøre. Men det er for oss. De første tre denne emnet er for Gud. De siste tre er altså for oss. Når Jesus han advarte oss at vi ikke skulle ha en egoistisk bønn her i Matteus kapittel 6. Vi skulle ikke ha en bønn med tomme ord og gjentagelser som bare går om igjen og om igjen og om igjen. Det som jeg stadig kommer tilbake igjen til da er bønn og bibel og bekjennelse. Som jeg sa, Bibel, det er Gud som snakker til oss, oppenifra og ned, og bønn, det er når vi snakker til Gud. Så det er tre ting som jeg ønsker å se på i denne videoen. Det første er hva det betyr når vi snakker om Guds navn. Det andre er hva betyr det å holde hellig. Og siste, så jeg håper jeg ikke skal bli alt for lang, del nummer tre, er hvordan gjør vi dette? Hva er i et navn, kan vi gjerne spørre. Mitt navn er Lars. Det kommer fra det latinske ordet Laurentius. Og dette har ofte blitt ensbetydende med en mann fra Laurentum, som er da en by i Italia. Men det betyr jo også, ordet Laurus betyr laurbær og laurbærkrans, og jeg har blitt fortalt det at Lars egentlig betyr den laurbærkransen.
Disse etruskerne, de hadde jo flere konger, de som var der i Italia. De hadde flere konger som het Lars, og dette ordet går jo langt tilbake i tid. Vi har jo, på engelsk har vi Lawrence, på italiensk og spansk har vi Lorenzo, og så på fransk har vi Lorrain, og finsk har vi Lauri, så alle dette her er typer av Lars. Og navnet Lars kom til Norge da på 1100-tallet som Lavrans. Du har kanskje hørt om Lavrans datter og sånn. Så det er det liksom at mitt navn betyr. Men hva er et navn? Hva tenker du når du hører navnet ditt? Hva tenker andre når de hører navnet ditt? Hva tenker de? Og vi kan se på det at Guds navn er mer enn en tittel. Vi så sist at Gud var vår far. Vi så at vi kan ha et kjærlig samfunn med han. Vi snakket om at han er vår ABBA, vår pappa. Han er vår familie. Han er ikke en fjern diktator som sitter langt borte på en sky langt borte eller i et annet univers. Han er ikke det. Han er ikke fjern fra oss. Han hører på oss fordi at han bryr seg om oss. Og vi starter bønnen med å bekrefte at han er vår far, fader vår, eller vår far, du som er i himmelen. Vi liksom sier, hvem er det vi henvender oss til? Det er Gud vi ber til. Og hvis du skal ha et godt bilde om hvem Gud er som kjærlig far, så anbefaler jeg at dere leser Lukas kapittel 15, vers 11-32, om den bortkomne sønnen. Dette er jo en historie som jeg ønsker også å lage en videoserie om, men jeg kan ikke lage alt samtidig, så jeg må ta den senere. Men dette er jo en historie om en kjærlig far, og ikke bare én sønn som hadde en feil innstilling til sin far. Det var to sønner, men de var forskjellige. Men jeg skal ikke komme inn på det nå, men den kjærligheten som vi ser der av faren, det er et bilde på hvordan Guds kjærlighet er overfor oss. Og når vi leser i Bibelen og ser alle disse ettelistene som du finner der, så er dette ikke bare fordi at disse ettelistene står der for en grunn, men det er òg fordi at Gud kjente alle sammen. Han kjenner oss alle med navnet. Det blir vi minnet på når vi ser disse ettelistene. Og ikke en spurv faller til bakken uten at Gud vet om det. Han vet alt, han vet hvor mange hår vi har på hodet, og han bryr seg om oss. Da har vi da disse tre etterspørslene, eller forespørslene for Gud. Vi har disse tre forespørslene for oss. Så hva betyr Herrens navn? Dette er ikke bare en tittel. Det er ikke bare sånn at vi sier lenge leve kongen. Helliget vorde ditt navn, sto det i den gamle bibelen som vi hadde. La ditt navn holdes hellig. Guds navn er nemlig mer enn en tittel. Dette er hans karakter. Dette er hans plan, og dette er hans vilje. Skal finne andre Mosebok, kapittel 34, og vers 5-7. Ja, da leser vi. Nå steg Herren ned i skyen og stilte seg sammen med ham der, og han forkynte Herrens navn. Herren gikk forbi rett foran ham og forkynte: Herren, Herren Gud, han er barmhjertig og nådig, sen til vrede og rik på miskunn og sannhet. Han fastholder miskunnhet mot tusen slektsledd, gir misgjerning og overtredelser og synd. Han holder sannelig ikke den skyldige uskyldig, men lar fedrenes misgjerning komme over barn og barnebarn i tredje og fjerde. Ikke så veldig viktig. Men det står det at Herren steg ned i skyen og stilte seg sammen med han der, og så forkynte han Herrens navn, står det her, når han snakker til Moses. Står at han forkynte Herrens navn. Og hva var det når han liksom forkynte Herrens navn? Hva sa han da? At Herren er Herren. Herren, Herren, Herren. Sa han det? Nei. Når han forkynte Herrens navn, da sa han hvem Gud var. Herren, Herren Gud. Det er ikke bare det, men han sa han er barmhjertig og nådig, sen til vrede og rik på miskunnhet og sannhet.
Han fastholder miskunnhet mot 1006 ledd og tilgir misgjerning og overtredelse av synd. Ja. Så kommer han med alle disse tingene som Gud er. Så når han snakker om Guds navn, så er det ikke bare Herren Gud. Men det er alt det som Gud er. Hans karakter, hans plan, hans vilje. Og karaktertrekken i vers 6 og 7 er en del av Herrens navn som vi leser om i vers nummer 5. Det er ikke fordi vi kjenner Guds titel eller navn at vi elsker å stole på han. Men det er fordi at vi kjenner Herrens karakter. Salme 9 og vers 11, så leser vi: De som kjenner ditt navn skal sette sin lit til deg, for du, Herre, har ikke forlatt dem som søker deg. De som kjenner ditt navn skal sette sin lit til deg. Betyr det at alle som har hørt Guds navn, stoler på han og setter sin lit til han? Nei, selvsagt ikke. Det er det ikke. Det er ikke sånn. Det er de som kjenner til Guds personlighet, hva Gud er, hvor fantastisk han er. Det er de som stoler på ham. Guds navn blir sett i hans trofasthet. Og i salmenes bok, salme 7 denne gangen, og vers nummer 18, så står det: Jeg vil prise Herren etter hans rettferdighet. Jeg vil lovsynge Herrens, den høyestes, navn. Så, hva er det de lovsynger her? Jo, de lovsynger ikke bare Gud, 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 men de lovsynger hva han er. Fremdeles i salmene, men i salme nummer 113. Leser de fem første versene der. Lov Herren, lov ham, deres Herres tjenere, lov Herrens navn. Lovet være Herrens navn fra nå og til evig tid. Fra solens oppgang til dens nedgang skal Herrens navn være lovet. Herren er opphøyet over alle folkeslagene. Hans herlighet er over himlene. Hvem er som Herren vår Gud? Han som troner i det høye. Så vi løfter opp Herrens navn. Vi oppløfter Gud. Ikke bare navnet hans, men alt som han er. I sånn typisk hebraisk poesi, så blir Guds rettferdighet likestilt med hans navn. Fremdeles i salmenes bok, skal finne salme 20. Salme 20 og vers 8, så står det: Noen stoler på vogner og noen på hester, men de vil stole på Herren, vår Guds navn. Når de sier at de stoler på Guds navn, sier de at ja, jeg vet det at det finnes en Gud, de kaller han for Gud. Alle de som har hørt Herrens navn, de stoler ikke på han. Det er de som kjenner hans karakter. Det er de som vet hvem han er og hva han gjør. De som vet at han er rettferdig og kjærlig Gud. Det er de som setter sin lit til han. Det er de som oppgjør han. Vi stoler ikke på en titel, men vi stoler på Gud som person. Salmisten snakker her om hele Guds fylde. Altså, ikke bare navnet til Gud, men summen av Gud, alt som Gud. Når jødene, de var veldig flinke til å hellige Guds navn. Og det som er det rare er jo det at jødene var veldig flinke å holde Guds navn hellig, men de var ikke flinke å holde Gud selv hellig. De vanæret hans navn. Det de gjorde var at de hengte seg opp i bokstavene som lager Guds navn. Du har sikkert sett i Bibelen din at Gud ofte kalles Jehova. Jehova, det er et oppdiktet navn, det finnes ikke på hebraisk. Det som en gjorde var at jødene ville ikke bruke Guds navn, fordi at Gud og Guds navn var hellig. Så da hadde de Jave. Og så hadde de Adonai, og disse to ordene sammen blir da Gud Herren,
Herren Gud at dette kommer til seg. Amen. Og så tok de konsonantene fra Jave og vokalene fra Adonai, altså ikke på sånn når vi ser det på norsk eller på engelsk eller sånn, men altså på hebraisk, så tok de disse konsonantene og vokalene, og så laget de et ord så at de kunne kalle noen Gud noe annet enn han faktisk het, fordi at de skulle holde navnet hans hellig. De hadde helt misforstått hva det betydde å holde Guds navn hellig. De helliget navnet, men ikke Guds person og vilje. De blasfemerte hvem han var. For det er sånn at vi skal respektere hvem Gud er. I 1. Samuel, kapittel 18 og vers 30, så står det: «Så dro filistrenes førere ut i krigen. Hver gang de dro ut, skjedde det at David gikk klokere fram enn alle Sauls tjenere, slik at hans navn fikk stor ære.» Var det det at David hadde så fint navn at han fikk ære? Nei, det var ikke det. David, han gikk klokere frem enn alle de andre, og derfor så var det Davids karakter som fikk stor ære. Det var ikke bare det at det var navnet. Det er mange opp gjennom tidene som het David. Men gjerne da andre ting som etternavn. Men det er ikke navnet i seg selv, men det er det navnet representerer. Navnet betydde person, ikke bokstavene i navnet. Det gamle testamentet har mange navn for Gud. Elohim, som vi leser om i skapelsesberetningen, det betyr Gud skapere. El Elyon, det betyr himmelens og jordens Gud. Jehova Jireh betyr Gud forsørgeren. Jehova Shalom er fredens Gud. Jehova Tzidkenu, det betyr rettferdighetens Gud. Og denne listen går videre og videre. Vi har mange forskjellige ord på Gud. Og det som er spesielt med alle disse ordene, alle disse titlene som Gud har, at de beskriver Gud, hvordan Gud er. Og vi kan kjenne han når vi vet om disse navnene, for dette forteller oss ting. Det at Gud er Jehova Shalom, det betyr at han er fredens Gud, og han gir oss fred i livene våre. Jeg skal ikke gå for mye inn på det. Men alle disse ordene, alle disse navnene som Gud har, de beskriver hans attributter, eller hans egenskaper, da kan man si kanskje et bedre ord, og de forteller hvordan Gud er. Hvis vi bare hørte Gud, ordet Gud, så legger vi kanskje forskjellige ting i det. Når vi leser i Bibelen, så ser vi hvordan han faktisk er. Og et av de største og beste navnene som Jesus, som Gud hadde, det var Herren Jesus Kristus. For han også var jo Gud. Han var ikke Faderen, men han var 100% Gud og 100% menneske. Jesus selv ga den klareste læren om hva Guds navn betyr. Jeg leser et par vers her. Johannes, kapittel 17. Johannes, kapittel 17. Ja. Og vers 6. I Johannes 17,6 står det, sier Jesus: «Jeg har åpenbart ditt navn for de menneskene du har gitt meg av verden.» Så han snakker til Faderen. «De var dine, og du ga dem til meg, og de har holdt ditt ord.» Jesus sier: «Jeg har åpenbart ditt navn.» Hva gjorde Jesus? Sa han bare Gud, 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 Faderen, Gud, Faderen, Gud, Faderen? Nei, han ikke bare sa hvem Gud var, men han viste det gjennom måten han levde på. Alt Jesus gjorde på jorden var å vise hvem
Faderen er. Ja, i 1. Johannes 1 og vers 14 så er det et velkjent vers der. Der står det: ordet ble kjøtt og tok bolig iblant oss, og vi så hans herlighet, den herlighet som den enbårne har fra sin far, full av nåde og sannhet. Når vi så Jesus, så så vi Gud, Faderen, og vi så hans herlighet, og vi så hva fantastisk Gud er. Nå, Jesus hadde mange titler, og la meg se om jeg kan finne Jesaja. Ja. Nei, jeg har ikke skrevet opp. Jesaja, kapittel 9, og vers 6, så står det: for et barn er oss født, en sønn er oss gitt, herredømme er på hans skulder. Hans navn skal være Under, Rådgiver, Mektig Gud, Evig Far og Fredsfyrste. Dette er faktisk å studere dette verset, hva som egentlig ligger der. Det er en ganske god studie. For Jesus hadde alle disse titlene, og det står at Jesus blir kalt far. Det er jo litt rart, tenker vi. Men Gud er Gud, og Gud har samme personlighet. Det er bare det at Gud Faderen er ånd, og Jesus Kristus er menneske. Altså det er Gud i menneskeform, så de er litt forskjellige oppgaver, men de har samme natur, de har samme personlighet. Og Jesus sa jo i Johannes 6, 35 at han var livets brød. I Johannes 8, 12 så sa han at han var verdens lys. I Johannes 18, 79 sa han at han var døren. I Johannes 10, vers 11-16 så sa han at han var den gode hyrde. I Johannes 11, 25-27 så sa han at han var oppstandelsen og livet. I Johannes 14, 6 så sier Jesus at han er veien, sannheten og livet. Og i Johannes 15, 1-8 så sier han at han er det sanne vintre. Og ikke bare det, men i Johannes 4, fra vers 7-26 sånn cirka, så sier han at han gir oss livets vann, som er den hellige ånd. Vi skal ikke glemme den hellige ånd heller oppi dette her. Og alle disse tingene som Jesus sier, det er ikke bare sant om han, men det sier også litt om Guds personlighet. Så konklusjonen her er at Guds navn er ikke en tittel, men det er helheten av det som Gud er. Og i bønnen vår så er dette en møte, det er en måte å være sammen med Gud kontinuerlig. Så da har vi kanskje fått en liten idé om hva det betyr når vi sier Guds navn. Helliget være ditt navn. Gjør ditt navn hellig. Det er ikke bare det at hun skal bare lese dette i bønnen og si det at ja, helliget være ditt navn. La ditt navn holdes hellig. Sånn, så er vi ferdig med det. Nei. Vi skal hellige ikke bare navnet hans, men hele hans personlighet og alt han er. Så hva betyr det da å gjøre hellig? Dette kommer fra et gresk ord som heter hagiazo, og det betyr å gjøre hellig. Stammen av ordet er hagios, som betyr hellig, men hagiazo betyr altså å gjøre hellig. Og dette ordet har to betydninger. Den første er at vi kan gjøre noe ordinært, ekstraordinært. Altså, for å ta det her med helliggjøring, vi kan gjøre noe hellig ved å komme i kontakt med noe som er hellig. Og det er dette Peter snakker om i 1. Peter 1 og vers 16, når han sier: for det er skrevet, dere skal være hellige, for jeg er hellig. Når Peter sier at disiplene og de kristne skal være hellige, så betyr det ikke at vi er hellige. Det betyr at vi har kommet i kontakt med Gud som er hellig, så kan vi også bli
Hellig. Så dette er det selvsagt ikke det som vi snakker om når vi skal gjøre Gud hellig. Fordi at Gud, han er allerede hellig. Det er ikke sånn at han trenger å komme i kontakt med noen for å bli hellig. Vi gjør ikke Gud hellig ved å be til ham. Men Gud, så er nummer to da, hva det betyr å gjøre hellig. Det betyr å forbli hellig. Altså dette at Gud allerede er hellig. Dette at han skal bli oppløftet. Og hellige betyr jo atskilt og annerledes. Og hellige Guds navn, det betyr å opphøye og ære og lovprise og adlyde han som er perfekt. For han er allerede hellig. Men vi ber om at han skal holdes hellig, at vi hele tiden skal holde han opphøyd, ært, lovprist og alle disse tingene. Calvin, han sa, Gud skal ha sin egen ære som han er verdig, og at menneskene ikke skal snakke om ham uten den største respekt. Og det var det jeg sa, altså, at jødene de hadde stor respekt for navnet, men ikke guddommen, ikke Gud selv, ikke hans karakter, ikke hans person. Og når det gjelder oss, feilen vår er ikke det at vi tenker for høyt om selve bokstavene i navnet til Gud, for vi misbruker Guds navn og sier hans navn når vi ikke snakker til han eller om han, og det er jo noe vi ikke skal gjøre. Men for oss så er det mer sånn at det blir for mye Abba, som jeg nevnte før. Det blir så mye at vi kommer og sier, ja, du er vår kjære far, du er vår pappa. Og det er riktig, for Gud bryr seg om oss, og det er viktig at han også er vår far. Men hvis vi bare tenker på Gud som en kjærlig far, så mister vi litt av helheten. For det kan bli for mye Abba, for lite Hagiazo. Det kan bli for lite helligdom, dette med at vi har respekt og viser ære til Gud, ikke behandler han som en hvilken som helst kamerat som vi møter på gaten. Og, så å hellige Guds navn, det starter i hjertet. 1. Peter kapittel 3 og vers 15 sier, hellige Gud som Herre i deres hjerter, og vær alltid rede til forsvar overfor enhver som krever dere til regnskap for håpet som bor i dere, men gjør det med ydmykhet og Guds frykt. Hellige Gud som Herre i deres hjerte. Vi må hellige Gud i hjertene våre. Det er der det kommer fra. Når vi helliger Gud i hjertene våre, så vil vi også hellige Gud i livene våre. Abimelech sa om Abraham, Gud er med deg i alt du gjør, i 1. Mosebok, kapittel 21, vers 22. Og det var sånn at Abraham han var en stor troens mann, og hvor enn han gikk, så bygget han et alter så han kunne be til Gud. Han tok Gud med seg alle steder hvor han gikk. Så Gud, han, jeg mener Abraham, han skjønte dette med å ha Gud med oss i alt som vi gjør. For det er jo sånn at Gud, han er adskilt fra oss. Han er liksom i en annen sfære. Han er på et annet nivå enn oss. Han har en annen kvalitet enn oss. For Gud er den hellige. Og det er sånn, når dette med hellig betyr adskilt, eller på et annet nivå, sånn satt til side, så tenker jeg på 2. Mosebok, kapittel 20, vers 8, når Gud sier at vi skal hellige hviledagen. Du skal gjøre hviledagen hellig. Og det betyr jo det at den
syvende dagen, den skal være forskjellig fra de andre dagene. Den skal ikke være lik de andre dagene. Den er Gud og er forskjellig. Og i 3. Mosebok, kapittel 21, vers 8, så står det at prestene skulle være hellige. De skulle være adskilt. De skulle være noe annet. De skulle være hellige. De skulle være adskilt for å tjene Gud. Så vi må opphøye Gud. Vi leser noe fra 4. Mosebok. 4. Mosebok. 20. Ja. 4. Mosebok, kapittel 20. Så leser vi om Israels barn som kom ut i Sinai-ørkenen, og så kom de til Kadesh, og der var det ikke vann. Og så samlet de seg mot Moses og Aron, står det i vers nummer 2, fra vers nummer 3. Folk de trette med Moses, de talte og sa, hadde vi bare omkommet den gangen våre brødre omkom for Herrens ansikt? Hvorfor har dere ført Herrens forsamling ut i denne ørken, så både vi og dyrene våre skulle dø her? Hvorfor har dere ført oss opp fra Egypt og latt oss komme til dette onde stedet? Det er jo et sted som hverken har korn, fiken, trær, vintrær eller granatepler. Heller ikke finnes det vann å drikke. Dette her liksom, det kan ikke bli verre. Helt forferdelig. Og så klager de til, og de gir skylden til Moses. Så gikk Moses og Aaron bort fra forsamlingen til døren til åpenbaringsteltet. Der falt de ned på ansiktet sitt. Der viste Herrens herlighet seg for dem. Herren talte til Moses og sa, ta staven, så skal du, din bror Aaron, kalle menigheten sammen. Dere skal tale til klippen rett foran øynene deres, og den skal gi fra seg vann. Slik skal du la det strømme vann ut fra klippen for dem og gi drikke både til menigheten og dyrene deres. Så tok Moses staven fra stedet foran Herrens ansikt, slik som Herren hadde befalt ham. Moses og Aaron samlet forsamlingen foran klippen, og han sa det, altså Moses sa til dem, hør nå dere opprørere, skal vi nå la det strømme vann ut fra denne klippen for dere? Så løftet Moses hånd og slo 2 ganger på klippen med staven sin. Det strømmet vann fram vann i overflod, og både menigheten og dyrene deres fikk drikke. Da talte Herren til Moses og Aaron, fordi dere ikke trodde på meg, så dere helliget meg for øynene på Israels barn, skal dere ikke føre denne forsamlingen inn i det landet jeg har gitt dem. Så vi ser det at Moses, han adlyder ikke Gud her. Han skal bare snakke til steinen, til klippen, men så er han sinnet. Han sinner på folkene. Og så er det liksom sånn han tenker kanskje det at ja, sist gang så måtte jeg jo slå på steinen. Hvis jeg bare snakker til han, så kanskje ikke Gud klarer å la vann komme ut av steinen eller klippen. Så han slo han 2 ganger. Og det hadde jeg ikke lagt merke til før jeg studerte Fader vår. Gud sier til Moses og Aaron i vers nummer 12. Fordi dere ikke trodde på meg, så de trodde ikke at han kunne gjøre det. Så dere helliget meg for øynene på Israels barn, skal dere ikke føre denne forsamlingen inn i det landet jeg har gitt dem. De skulle hellige han. De skulle løfte Gud opp. Men Moses, han helliget ikke Gud her. Han slo stein og viste det at jeg slår stein så det kommer vann ut. Og han tok, nesten så han tok æren selv i stedet for å gi æren til Gud som egentlig sånn at vannet kom ut. Nå, Gud straffet ikke jødene, israelittene her, men på grunn av det som Moses hadde gjort, så fikk hverken Moses eller Aaron lov til å gå inn i det lovede land. Så det er viktig at vi må hellige Gud. Da
skal jeg inn på det siste punktet. Hvordan helliger vi Gud? Hvordan gjør vi det? Og svaret er jo ganske enkelt. Vi gjør det gjennom oss selv. Vi gjør det gjennom livene våre. Og jeg har liksom fire trinn her. Og vi skal ta et om gangen. Det første trinnet er, vi helliger Gud når vi tror at han eksisterer. Hebreerne kapittel 11, vers 6, er et veldig godt kjent ord. Der står det, uten tro er det umulig å være til behag for ham, for den som kommer til Gud må tro at han er til, og at han er en belønner av dem som søker ham med iver. Så hvis du ikke tror på Gud, så kan du ikke. Du kan ikke være til behag for han, men du kan ikke hellige han uten at du tror at Gud eksisterer. Dette er liksom startpunktet for å kunne hellige Gud, for å kunne være i stand til å hellige Gud. Men om du tror at Gud eksisterer, så det betyr ikke det nødvendigvis at du helliger Gud. Og det er flere trinn på hvordan å gjøre dette her. Ok, vi tror at han eksisterer. Nummer to er at vi helliger Gud når vi vet hva for en type Gud han er. Når vi har en sann doktrine, så helliger den Gud. Falsk doktrine gjør ikke Gud hellig. Og dette kan kanskje synes litt rart, for når vi snakker ofte om å misbruke Guds navn, og da sier vi om de som sier Guds navn uten å snakke om eller til han. Men det går lenger enn dette, for du misbruker Guds navn når du tenker eller gjør feilaktige ting om Gud. Fordi at Guds navn er, som jeg sa tidligere, det er ikke bare Herren Gud. Det er ikke bare Jesus Kristus. Men det er alt som de står for. Og hvis du har feile tanker, eller sier feile ting om Gud, så helliger du ikke han. Og da misbruker du Guds navn. Det er sånn at menneskene gjennom tidene har ofte laget forskjellige guder. Og disse gudene har jo blitt like forferdelige som menneskene. Og det er fordi at de lager det utifra sitt eget ståsted. De lager guder som slåss, som kriger, som tar livet av folk og andre guder. Og de er umoralske på alle mulige måter, og dette er fordi at de fleste gudene som vi leser om i verdenshistorien, de er menneskelagd, og de er like gale som oss mennesker, kan du si det. Så det er at det er ikke naturlig å hellige disse norrøne gudene, eller de greske gudene, eller de romerske gudene. Det er ikke naturlig. Men Gud, vår Gud, er annerledes. Han er hellig. Og når vi tenker feile ting og gir han gale, vi gir det at Gud er ond, at han er hevngjerrig, at han er alle disse tingene, så gir vi et galt bilde av Gud. John Wesley sa en gang, deres Gud er min djevel. Og det er ganske godt sagt. Av og til så gjør vi Gud til noe som han ikke er. Og da misbruker vi faktisk hans navn. Vi sier feile ting, løgner om hans person. Men om vi tror at han eksisterer, og om vi vet hva type Gud han er, så betyr jo ikke det nødvendigvis at vi helliger han. Da kommer vi til det tredje trinnet. Vi helliger Gud når vi er konstant klar over hans nærvær.
når vi vet at han er med oss. Vi bringer dette inn i sinnet vårt. Og David, han var jo en av de som var veldig fokusert på Gud i salme 16. Salme 16 og vers 8, så skriver David: «Jeg har alltid satt Herren framfor meg, fordi han er ved min høyre hånd, skal jeg ikke rokke.» Jeg har alltid sett Herren framfor meg. Ser vi Gud i alt? Når vi ser på naturen rundt oss, ser vi Gud? Når vi ser enkelte ting som skjer, ser vi at Gud virker, at han jobber, at han er til stede? Ser vi Gud i det vakre som vi ser rundt oss? Ser vi Gud i det gode som vi ser rundt oss? Hvis vi er konstant klar over hans nærvær, så ser vi Gud alle steder rundt oss. Våre tanker om Gud er ofte spastiske. Når jeg sier det, så betyr det at det liksom, vi er liksom spastiske, kan vi si, på søndagene. Så er vi veldig kristen, og så liksom at vi nesten glemmer å være kristen, og så er vi kanskje kristen neste søndag igjen. Så ofte så tenker vi på Gud bare sånn av og til, og ikke hele tiden. Men det at vi ser Gud i alt, det er veldig viktig. Ser Gud rundt oss. Men selv om vi tror at han eksisterer, selv om vi vet hva type Gud er, og selv om vi er klar over at han er nært rundt oss alle steder, så betyr ikke det nødvendigvis at vi helliger Gud, men da har vi en fjerde og siste ting, det siste trinnet her, og det er at vi ærer Gud når vi lever et liv i lydighet til han. Og her er det ikke noe vei utenom det. Hvis vi kommer her, så helliger vi Gud. Vi må ha de rette tankene om Gud, og så må vi gjøre de rette gjerningene for Gud, sånn at vi kan hellige han. Nå har jeg lyst til å lese to skriftsteder helt på slutt her. Jeg ser at det nærmer seg en time denne gangen også. Vi ser 1. Korinterbrev, kapittel 10, og vers 31. Og jeg vil at dere skal høre disse skriftstedene her, kanskje ta og lære de utenat, eller streke under de i Bibelen, eller legge de på sinnet ditt på en eller annen måte, for dette her er gode skriftsteder. 1. Korinterne, kapittel 10 og vers 31, sier: «Enten dere da spiser eller drikker, eller hva dere enn gjør, så gjør alt til Guds ære.» Når vi gjør alt vi gjør til Guds ære, når vi tenker på Gud i alt vi gjør, i alle bestemmelser og valg som vi tar i livene våre, så vil vi hellige Gud, vi vil opphøye han, vi vil leve sånn som han vil, vi vil holde oss rene, vi vil holde oss nær til han. Og Matteus kapittel 5, bak der som vi startet. Matteus kapittel 5 og vers 16. Der sier Jesus: «På samme måte skal dere la lyset dere skinne for menneskene, så de kan se de gode gjerningene deres og ære deres far, som han som er i himmelen.» Vi skal la lyset vårt skinne, for når vi lar lyset vårt skinne for menneskene, sånn at de kan se gjerningene til Gud gjennom oss, da vil vi hellige Gud. Så jeg håper det at når dere kommer til Fader vår,
og går gjennom den, så håper jeg det at dere har fått litt mer forståelse for hva det betyr å gjøre Guds navn hellig. Løft han opp. Pris han. Gi han all ære. For han fortjener all. Gud være med dere. Jeg vet ikke om det går en uke eller to, eller hva det går før neste del i denne serien kommer, men jeg fortsetter å studere, men det tar minst en uke å lage til å forberede til en sånn video. Men fortsett å be, og husk, du trenger ikke bare si disse ordene. Det går greit å si ordene, for det er fine ord som Jesus har sagt. Men tenk på dette som en mønsterbønn, at du skal be om disse emnene. Du skal sette Gud først, be for han først, før du ber for deg selv. Og be gjerne, sånn som Jesus gjør her i bønnen, si, gi oss. Ikke meg, ikke bare tenk på deg selv. Gud vet hva du trenger, så fortsett å be. Og kom frimodig fremfor hans trone, men med respekt. Gud være med deg.